Så jeg håper at de kommer hit og besøker oss og et litt. Så vi som sagt ligger ned her fra klokken nå vi kommer inn, og til klokken cirka klokken 18 i kveld. Thank you.
har da valgt å kalle de utstillingene vi har hatt i ettertid for respektare. Og respektare, det er latin. Og det betyr å se om igjen og være oppmerksom på omgivelsene dine. Så kan vi bare føye til. Så vi tar utgangspunkt i det dagligdagse og nære. Og det er mye veien til og fra atelieret våre. Det er dagene på atelieret. Vi er opptatt av farge, og det å få jobbe med farge og kjenne på farge, kjenne på hvordan farge virker på oss. Og i dette samarbeidsprosjektet så har vi også valgt, vi må ha noen sånne faste rammer, og noen av de rammene har vært formatet 30 ganger 40 cirka. Test gjerne med litt ulike mengder av varmt pensel, sant? Så prøv å dryppe litt. Kan du danse litt? Kan du danse? Fin skole der da, sikkert. Det er ikke det så vanlig å gå i. Og her står motoren oppe, så her kan du se at presen går der mot nivå sølge røst. Og her er en sag. Alt sviver. Alt sviver. Var det en som stod og tråkk i den? Nei, der er motor oppe. Stor motor oppe. Ja. Akselingen går gjennom veggen og ut. På utsiden var det en sirkelsag. Mm. Tømmerne tok tid kjøveveien. Saget den på lengden på sirkelsagen ut. Den tok det inn. Og så skal blokker på den sirkelsagen der borte. Den blendaglige ender til treskoene her. Dette er malen. Her er et hjul som følger malen, og her er fresene. Nå sviver fort rundt, samtidig som disse sviver ganske sakte rundt. Så er det en skruesystem her oppe, som gjør at hele denne vognen er du skjønte alt sammen. Så den går bak det. Nei, vet du, de går ikke an å snakke til disse her.
Så nydelig. Ja, det blir litt så finere og finere at alle litt forskjellige. Ja, sant? Helt fantastisk. Fann du det for igjen, eller? Det fann du. Vil du liksom lage et flagg, tenker du? Vil du kan du lage en flagg inn og Sånn, ja. Ja, nei, det er liksom på en natt, det er en lenge sammen. Men her er det jo sånn, blant annet en hund, han er jo både etter gass, så det er han en kunstner som har satt på mange fengsel, som så han lærte meg hvordan du skrubber deg på stein, og så er det en myk kjerne, så du kan lage et sånt, så du pleier å lage smykker og sånt. Ja. Oi. Ja, nå ser jeg bare at du har to eller tre kamerater da, som bort hadde. De var liksom veldig bestemt på hva de skulle på det. Så det var fire eller fem av jentene der som drev på og vurderte hverandre. Så hadde de var litt optimistiske, for de ville ha paletter på ene. Nei, da ser jeg det. Og her så er det jo veldig fint som jeg har. Dette bodde vi på en gruppe med kvinner i Rantis. Som ligger på Rantis. Det er en liten landsby som ligger på Vestbredden. Litt nord for Ramallah. Som ligger helt på muren. Så de har jo veldig mye sånn curfew og sånt. Så de broderte et skolebarn da, som skulle klatre over muren for å komme seg til skolen. Og så har de vurdert mannene sine, så de har vi vært og besøkt to ganger. Ja. Mm. Det er jo opp til folk også, så vi på en måte pålegger ikke folk at vi må liksom vurdere om Palestina. Men det er mulighet til å snakke om det.